Her er det nesten ikke ødensyde, for det er et spektakel uten like, for nå har Gaute kommet inn på scenen. Hører du hva jeg sier, Gaute? Ja, så vidt. Du kunne ha livet vår et idol. Det har vært hektisk, mye å gjøre, men morsomt. Ja, helt vilt. Ja, til tidlig. Er det sånn som dette hver kveld du opptrer? Ja, når vi er med idol, når jeg er med idol i hvert fall, ja. Så er det ganske... Okay. Ja. Satser du på en sangkarriere, profesjonell karriere? Ja, selvfølgelig, så må jeg prøve det nå. Hva type musikk er det du rekker med at du kommer til å ville satse på? Det er mange som spør om det, det er litt vanskelig å si. Det blir liksom Gaute. Det blir Gaute? Ja, det blir sånn pop-rock da. Okay. Du får lykke til, og sangen du skal synge nå er... Chasing Rainbows. Vær så god, lykke til. Tusen takk.